Hun kom med minibuss fra Romania i september i fjor for å hjelpe sin mann med å tjene penger. Som siste utvei satte hun seg på Babeland bru i Oslo med koppen foran seg. De fleste gikk forbi. Men en dag skjedde det noe. En fremmed dame på krykker skal ha kommet ut av en taxi og delt ut store pengebeløp til de andre tiggerne. Juliana fikk ingenting. A doua zi, marți, nu știu exact cât era ceasul. 2, 1, 12, nu știu, că nu m-am uitat la ceas. Și a venit doamna tot aceea, doamnă, cu un taxi. Det var en diamantring på 1 karat til 70 000 kroner. Da Julianas mann og en bekjent tok ringen med til en gullsmed, ble de arrestert. Dagen etter blir Juliana også anholdt, og de tre siktes for heleri av tyvgods. Politiets problem er at ingen har meldt ringen hverken savnet eller stjålet. Retten frifinner alle tre, og de forlater landet. Ringen blir værende igjen hos politiet. Dagene går med til å samle kvist til oppvarming av den lille hytten. Hun er ikke lenger bare en tigger, men også en mor til 2 tenåringsbarn. Juliana er analfabet, og begge barna har hun tatt ut av skolen. Hun trenger det hjemme. Datteren hjelper til med husarbeid, og sønnen drømmer om en fremtid i bokseringen. Familiens drøm er å kunne bygge ferdig et nytt hus. Det er det de alle jobber for. Et hus med 2 rom som skal sikre barnas fremtid. Trebuie să te locuiască, pentru că nu l-a furat nici eu, nici soțul meu și nici